Jeg vil også få rose interpellanten for en riktig og nyttig interpellasjon. Og jeg vil også få rose statsråden for den 3-minutteren som han holdt. Det inneholdt en filosofi rundt det å utvikle industri i Norge som jeg kan slutte meg fullstendig til. Og det er ikke hver dag, og det eneste man da kan uttrykke for å ta etterfølgende debatt litt på forskudd, så håper jeg det ikke går sms'er til den aksjonsgruppen som nå skal gå inn og analysere tiltak, om at det er andre signaler der. For det er som interpellanten sier, treforedling og skog har en lang historie i Norge, og man kan på mange måter si at det var den industrielle starten i Norge var skog. Og London ble til dels bygget opp på norsk virke. Det syntes også på ressursen den gangen. Da tappet vi en opparbeidet ressurs. Og man kan si at det var en overavvirkning av den norske ressursen. Men i dag så preges jo ressursen av at vi sparer enorme mengder, og vi har aldri hatt så stor skogressurs som vi har i dag. Det er tilnærmet en skandale nasjonalt, vil jeg si, at man har et ressursgrunnlag på 1/3 av det svenske. Vi har en avvirkningsnivå på 10% av det svenske, og vi har et investeringsnivå på 3% av det svenske. Her savner jeg fullstendige ambisjoner i den landbruksmeldingen som ligger her, og det er godt at det er næringsministeren som er mottaker for denne interpellasjonen her. For vi trenger engasjement fra næringssiden. For det som symboliserer tre og skog i Norge er jo at det er en komplett verdikjede. Det er basert på norske råvarer, det foredles i Norge, og det selges i et internasjonalt marked uten noen form for tollbeskyttelser. Det vil sånn sett være en form for test på om vi klarer å opprettholde annen verdiskapende næring i Norge sammen med en så oljepreget og oljeintensiv næringsliv eller verdiskaping som vi jo har i Norge. Og nå skal ikke statsråden få noen skyld for de strategiske feilbeslutninger som også preger næringen i dag. Det er ingen tvil, som interpellanten sa, at det har vært stor risikovilje i næringen. Man har bygd opp et stort industriengasjement, men det preges i dag av at man kanskje ikke har gjort de riktige strategiske beslutningene for en tid tilbake, og dermed så er det også et sterkt svekket eierskap som har behov for interesse og aktivitet utenfra for å komme på offensiven igjen. Men det er næringen selv som må ta ansvar, og som må være drivkraften bak det man skal gjøre. Det som er interessant er jo at alt som olje kan brukes til, kan i prinsippet også tre brukes til. Olje er jo på mange måter omdannet, eller det er omdannet biologisk materiale som har skjedd i millioner av år. Sånn at potensialet er jo svært, og da burde man ha ambisjoner på ressursgrunnlaget og utnyttelsen av ressursgrunnlaget. Det er det som er sikkerheten for de som skal investere i videreforedling. Jeg tror ikke man skal overdimensjonere utfordringen for norsk skogbruk i forhold til at foredling forsvinner. For det tømmer er en internasjonal vare. Men norsk skogbruk vil sånn sett bli mye mer konjunkturutsatt, og man vil kanskje oppleve litt lavere priser enn det man ellers ville gjøre, men for øvrig så vil norsk skogbruk kunne leve videre. Men Distrikts-Norge, som også næringsministeren var inne på, hvor ressursene er plassert, og som har et stort behov for den aktiviteten man kan avlede av dette her, og den verdiskapingen, de jobbene man kan avlede av det, de kan ikke unnvære at vi har fokus på også foredling av ressursene i Norge. Og da vil jeg komme med et par innspill. Vi hadde akkurat møte med fylkesmannen i Hedmark, og der var også Moelv-sjefen. Transport er uhyre sentralt. Han etterlyste møtespor på jernbane, han etterlyste fokus på flaskehalser på vei, som gjør at transport blir vesentlig dyrere, og den type ting. Jeg vil også dra fram skatt. Når 99% av norske skogeiere i dag ser på sin eiendom som en alternativ til en bankbok, skog har vært gjennom en sånn produktivitetsvekst at man lever ikke lenger av å jobbe i skogen, så er det åpenbart at når det beskattes som personlig inntekt på toppen av annen inntekt, så har man en utfordring der. Det har opposisjonen bedt om at man skal se på. Vi har også kommet inn at man må ha mulighet for andre selskapsformer. Vi har foreslått investeringsfond, og det er en rekke tiltak her som bør vurderes i forhold til å få opp aktiviteten.
Men det en særdeles uhyre og interessant problemstilling. Jeg har registrert at næringsministeren har bedt om utredninger fra Hedmark, og jeg takker for at jeg satte i gang den type arbeid.